Så har seriøst ingen verdens anelse på hvor lenge siden sist gang jeg spilte Fortnite nå. Og dere countdown bakom der, det håper jeg seriøst slutten på Fortnite. Nei da, jeg kødda. Jeg håper ikke at det slutter på Fortnite. Jeg håper bare Fortnite får flass, siden det lindere spillet her. Men i alle fall, vi må da sjekke ut ståa. Vi må sjekke ut på hvor dårlig jeg egentlig i dette spillet her nå. Men før vi tar oss hoppe videre, så har jeg seriøst en haug med Fortnite-kort. Altså, jeg virkelig, det er desember, altså... Virkelig, jeg har så sinnssykt mye av de rekordene her at det er seriøst helt vilt. Så hvis du vil vinne en sinnssykt fet stor pakke, altså en giveaway, så må du altså huske å like denne her. Kommenter under i kommentarfeltet en hyggelig kommentar. Og så er det mitt rettinga på giveawayen her. Så da gjenstår det å si, kos deg utrolig masse med videoen. Jeg håper virkelig ikke du har høye forventninger til det her, for det har bedre meg ikke heller. Ja, da er vi inn tilbake her. Endelig tilbake i galskapen, og det har jo ikke blitt noe mindre kaotisk heller. Hva som har skjedd der nå? Det har jo skjedd en god del siste gang. Nei, kødde! De dere der forferdelige, brukelige drittmekanisme, nei, er de tilbake? Kødde du? Er dere der, hva heter det, en brute, vet du? Nei, fy flate, kødde, er de tilbake? Altså, her er seriøst et perfekt eksempel på hvorfor man vil slutte å spille Fortnite. Å, fy flate, altså, seriøst. Kan jeg få en shotgun eller noe sånt, please? AR, det er greit å ha den. Samme herren i stedet for deg. Jeg tror herren er mye bedre. Wow. Nei, better man å bruke dem der forferdelige greier nå. Oi, gullbara. Nice, takk. Jeg kjenner bil her også. Hva? Hva? Det kommer bil her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med noe heller. Åh, shotgun. Den er min. Den er min. Den er for min. Kom igjen nå. Drap en. Ta den her, kanskje? Thank you. Åh, minis. Det er digg. Åh, jeg er syk! Au! Au! Jeg dør! Herregud, så dere syke gjerne, så dere syke flippen der. Flate, det er sykt, ass. Men er det noe sånn brutegreier her? Den var ikke min. Ok. En under meg. Det var den. Dø! Så du klær, eller? Så du klær? Jeg har fått et kill. Hæ? Jeg vet at veldig mange er sjokkert nå. Og det er faktisk jeg også. Det er jammer meg også. Ta med her igjen. Jeg vet ikke hva herren går frem, men... Problemet nå, my man, at jeg har ikke mats. La meg spring! Spring! Jeg vet ikke hvordan det er sjommen min egentlig, men jeg må bare ta oss og vente 2 sekunder, ass. Åh, en sånn ulv her også. Ja, for flate, det er vilt. Hva blir neste da? Kjenner dinosaurer, eller? Nei, det finnes jo da. Jeg kan ikke si det, for det finnes jo. Smashed Stronghold. Sa meg ingen verre ting. Jeg har lite mats. Hender tilbake, da. Hjelp! Bare fjern oss, bare kjem oss vekk. Det var ikke lurt, ass. Det var ikke lurt, samme som her også. Stømmer kommer, ja. Ok. Det tenkte ikke jeg på, da. Det tenkte ikke jeg på helt tatt. Ikke det dramatisk. Så derfor, mens vi venter på en nytt game, så benytter jeg meg anledningen til å si at jeg har masse Fortnite-kort. Det samme som jeg sa i introen av denne videoen her. Jeg har utrolig mange av dem, så hvis du ønsker å vinne en stor pakke med masse Fortnite-kort, så får du da også like videoen her og kommenter under i kommentarfeltet. Kommenter en hyggelig kommentar, så kan du være med og vinne masse Fortnite-kort. Så nå har jeg i hvert fall en god del materialer for å starte med, og det synes jeg er veldig greit å starte med. Hørt eller så ingen andre folk som er på andre siden heller. Jeg vet det, borti her så er folk, ja. Men her generelt, her tror jeg noen. Jeg tror jeg skal være sjef her, altså, for i 2 sekunder til. Her hører jeg faktisk en kiste, altså, den vil jeg ha. Jeg har veldig små kiste her. Oh, it's mine, he. It's mine. Gi meg en bra shotgun, for jeg har alle testet ut den her. Herren er fin. Kjem som opp den her. Nei, det vil ikke jeg, kødda. Hva var dere for noe? Et skudd, 28, 29. Ok. Jeg vet faktisk ingen mennesker på hva i svarteste ræva. Sp
spørsmålet her, og er det en eller annen keys her som ikke jeg vet om? Jeg ser i alle fall en keys bort her. Hode. Nei. Ja. What? Sick. Har du noen minneskills? Det har du. Takk. Du hadde mye nice ting da. Takk for den liksom. Seriøst, nå blir jeg så syk i forhold til sånn her da. Altså her har jeg ikke spilt seriøst i århundre liksom. Så kommer jeg tilbake med det syke greiene her. Ja, ok, vi styrker den. Vi stryker igjen. Ok, sjekk hvor risker jeg gjør nå. Vi må le på kanten. Nei, vi må le på kanten. Kom igjen nå. Jeg one-shot. Skyt meg. Eller ikke gjør noe som helst. Hva er herre for noe? Dual feel hunters. Dette er sykt da. Hva skjedde med for deg liksom? Hva skjedde med det spillet som hele verden elsket? Hva er det her for noe? Hva kaller dere her? Nei, men det er jo mendingmaskin. Hva er det for noe? Jeg kan få noen greier, ja. Careful with my panels. Kan jeg ødelegge deg? Det kan jeg gjøre. Javel, jeg vet ikke på... Ja, kult at vending maskinen er tilbake. Synd at jeg kunne ødelegge dem. Synes det var litt artig når de faktisk inneholdt noe bra. Men det gjør de ikke her. Nei, han sakk hele veien bort dit, han. Sweet. Det er det flere her. Hva er det for noe? Cube, hva så jeg? Cube. Prøv nå. Jeg vet ikke hva jeg gjør egentlig. Kom igjen da! Jeg har ikke ord, ass. Jeg har ikke ord. Hva er det der for noe? Hva for noe tull er det her? Nei, fy flate, virkelig, jeg må ta med hatten. Det er alt for lenge siden dere her. Å fy flate, altså virkelig. Men morsomt da, det var det i hvert fall. Artig, litt rann, ja. Det skal jeg ærlig innrømme, det var litt rann artig. Jeg synes det var overraskende at jeg fikk i alle fall 3-4 kills, eller hva jeg fikk på slutten der. Det synes jeg egentlig var ganske overraskende. Bynga satt egentlig helt greit i. Det var ikke sånn super dårlig, men det var ikke noe bra i det hele tatt, eller? Morsomt var det. Tusen takk for at du så på den her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det, så får du ha en fantastisk fin av videre. Så takk skal vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.